Misjonens lokale nyheter. Det er riktig. Jeg har en... Vi begynner faktisk i Sør-Varanger Avis. Sør-Varanger, ja. Ja, vi ønsker velkommen også. Vi har jo hatt dem før, men det nevner ikke ofte. Det er det ingen grunn til, egentlig, når vi ser denne saken her, som jeg må innrømme at ja, for det første er den alt for langt å lese opp. Den er så lang at du vil altså ikke tro det. Er det det som er Sør-Varanger Avis denne dagen? Ja, jeg lurer på om de bare legger ut en veldig, veldig lang en bok, ja. Så er de ferdige for en stund. De har en overskrift og en sak som jeg ikke skjønner noe særlig av. Det er småfuglen kom med en bøtte magi. En liten festivalfugl fant også veien til Nikkel. Men den kom en sprelsk levende og sydende glad surdeig hjem. Hæ? Ja, det altså, er det god dag med en økseskaft? Det er det Google Translate, de har kjørt alt sammen igjennom. Hva? Nå må vi, let's break it down. Ja, jeg tror jeg prøver overskriften en gang til. Småfuglen kom med en bøtte magi. En liten festivalfugl fant også veien til Nikkel. Med den kom en sprelsk levende og sydende glad surdeig hjem. Å nei, det er katastrofe. Eva, du må komme med en gang. Deigen har kommet seg ut av glasset, ler Nelly Makieva. Kunstner Evi Bakkeslett springer ut på det lille kjøkkenet i Nikkel-kunstnerens studio. Der putrer og bobler en surdeig i vilden sky. Den har sprengt av seg lokket til syltetøyglass og sprer seg utover. Men du vet hva, jeg kan ikke lese mer. Jeg blir litt sånn smågæren av den. Det handler altså om en surdeig som har kommet, ja, litt ut for... Det er en gjeng da, som blant annet lager noe surdeigsgreie. Kunstneren som hadde rømmekolleprosjektet under årets Barents spektakel er tilbake i området. Jo, det var på tide. Hva er det? Det er et helt eget samfunn. Er det en egen klode? Ja. I forrige uke var det Barents Bird Festival i Murmansk, hvor Bakkeslett hadde pop-up kafé med en kortversjon av rømmekolle-performansen. En kortversjon av rømmekolle-performansen? Det tror jeg er bra, for nå sier man at den langversjonen av rømmekolle-performansen, den varer noen år. Ja, du vet hva, jeg tror at denne saken her, den er en sånn, du må ha vært der. Og hvis du ikke har vært der, så skjønner du ingenting av det. Nei. Og det skal i hvert fall sies at journalisten har ikke gjort sitt beste for at noen skal begripe dem. Det har ikke denne her heller. Nei vel. Denne er fra Østlendingen, og jeg lurer på om det bare er i dag, kanskje, eller for disse tider, at i dag nå skal vi lage saker som det ikke er så enkelt å skjønne hva egentlig er. Kanskje det? Østlendingen kan altså melde om følgende. Elgbæsjen blir kortreist. Den digre rasteplasselgen i Storelvdal lages i kinesisk stål, men de 7 kulene den legger fra seg er i kortreist granitt. Lager de en statue som har bæsja? Tydeligvis. Det er det jeg kan forstå hittil. Så da begynner saken. Da er mamma huset til Storelvdal da snart. Kortreist er et relativt begrep. Ja. Nei. Men granitt fra støren blir for kortreist å regne når stålelgen lages i Kina. Eple faller aldri langt fra stammen, men elgen kommer dalende fra uhorvelig lang avstand til de 7 granittkulene i terrenget på Bjøråa rasteplass i Storelvdal kommune. Jeg blir så forvirret, Evan. Smertefullt for elgen. Sammenhengen mellom elg og etterlatskapene blir i det hele tatt ikke så åpenbar som magasinet Våre Veger skal ha det til når det beskrives at møkka får dimensjoner som står i forhold til elgen. Jaha. I så fall måtte i hvert fall elgen vært minst 50 meter høy, ikke 10, forklarer Martine Linge. Ok, så bæsjen er for stor. Granittbæsjen er for stor for stålelgen i Storelvdal. Jeg tror jeg forstår det slik at de skal lage en diger elg som tydeligvis står og bæsjer, og saken tror jeg dreier seg om at bæsjen er for stor i forhold til hva den burde være. Jeg skjønner jo poenget nå. Proporsjonen er ikke riktig. Men ok, skal vi stoppe der? Jeg tror vi er nødt til det. Kan vi ikke avslutte med en god... Så langt! Ja, kan vi ikke avslutte med en litt sånn gammel klassik? Altså, den er ikke gammel, men det er en klassik, liksom. Sånn som det pleier å være i den spalten her. Vi skjønner noe? Ja, Stjørdals Blad. Måtte gå inn igjen med ølglasset. Å, takk, den skjønner jeg. Ja, nå synes vi er det. Nå er vi tilbake igjen. Stjørdalingen kom ut fra puben med ølglasset i hånda. Nei. En politipatrulje var på sted og ba ham ta med seg drikkevaren og gå inn igjen.
Det nemlig ikke tillatt å drikke alkohol på offentlig sted, sier politiets operasjonsleder Ulf Wiseth. Parentes til folk som aldri har vært i Norge før, parentes slutt, redd anm, antagelig. Episoden, som de kaller det, det en incident. Ja, det en hendelse. Absolutt, det skjedde ved ett tida natt til søndag i sentrum av Stjørdal. Pubgjesten, som en mann i 40-årene, etterkom straks pålegget fra politiet, tok med seg ølglasset inn i en lokal annen. Ja. Ja, det var det. Men det var i hvert fall, denne skjønte vi. Den satt, den, ja, der fikk vi. Det var de lokale nyhetene.